siden det er dyreuke denne uken her, så skal jeg gjøre The Furry Friend Tag. Jeg har gledet meg sykt mye til denne uken her. Jeg vet ikke helt hvorfor. Men jeg har faktisk to furry friends. Men jeg valgte å ha med hunden min, siden jeg føler han kanskje har litt mer spennende liv. Så jeg har noe godteri til han her, for at han faktisk skal være med i videoen. Så da kan vi bare begynne å svare på spørsmålene. Det er Cox. Sitt her. Han er, som dere ser, en hund. Og han er rasen finsk lapphund. Det er ikke sånn superkjente, sånn som golden retriever og sånne ting, men de begynner å bli litt mer kjent enn det de var da. Han er jo ikke bare min, han er jo familien sin. Og vi har hatt han i 6 år. Vi har hatt han litt mer enn 6 år da, men ja. Kjøpte han fra sånne der dyreavler, eller hva det heter. Og han er så god. Ja, det er vel sånn de fleste er her i Norge, dyrene sine. 6,5 år, han har bursdag 5. april, så da blir han 7. Han, jeg synes han egentlig bare er spesiell uansett hva han gjør. Han er veldig glad i å gi labbe. Så liksom når han vil inn fra, når han er ute og han vil inn, så pleier han liksom å klore på døra, sånn som katter gjør, og ja. Han er veldig glad i å gi labbe. Noen andre rare ting han gjør, er at han hører veldig mye på, eller han kan veldig mange ord da. Han vet for eksempel at han reagerer på tur, og leverpostei, og namena, og rådyre, og pus. Og ja, han reagerer på hvor man bor. Og så må jeg bare fortelle noen sånne morsomme ting han har gjort da. Det er jo på en måte ikke morsomt da. Fordi han har jo tross alt skadet seg, men han var pappa på fisketur en gang. Og så skulle han liksom lukte opp den der boksen da, hvor alle krokene lå. Og så fikk han tatt piercing i nesa da, så måtte de ta ut, ja, den. Så han har tatt piercing i nesa før. Det betyr veldig mye. Hver gang jeg kommer hjem fra skolen, eller kommer hjem fra hva som helst egentlig, så løper han bort i døra, alltid glad og ja. Han er bare så god. Jeg er ikke helt sikker, vi har jo vært på en del turer og sånn. Ellers så, jeg kommer på en måte ikke på noe av hva som er min favoritt. Noe han har gjort da. Eller noe vi har gjort sammen. Cox har sykt mange kallenavn. Forresten så heter han egentlig Cox Oliver, men vi bruker bare Cox. Han hører ikke på Oliver, han heter på Cox. Vi kaller han Coxmann, Coxern, Buffeloffen, Babysen, Duttemann. Ja, han har veldig mange, vi bare kaller han det vi ønsker. Det var denne videoen her. Jeg håper dere likte taggen. Den kunne ikke være for lang, fordi han er litt utålmodig. Han er bare opptatt av godteri. Så da snakkes vi neste torsdag. Ikke da? Ikke? Ha det. Ha det. Ja, ha det. Ha det. Gummifær. Oi, så flink. Skal vi vise et annet triks? Skal du vise det andre trikset du kan gjøre? Se på meg. Oi. Se på meg. Vær så god. Sånn!